rideau. Har du ikke drivet med sånn finspillgutter, og her kommer Fredrikstad. Det er god, det er helt fint. Her er det faktisk 1-0 til hjemmelaget. Og det kommer etter meget dårlig feilspill. Men en fin scoring var det, men Rido inn, interfeltet Rido. Nå da. Ja, der er det goll. Der er det goll, det er Fajfrić. Der er det 1-1. Og det er Fajfrić som setter den etter Rido Raid. Så vidt jeg kan se.